我又来可惜了。Welcome back til en helt ny video her på Kingkanal. Og i dag, folkens, som dere ser, så kjører vi det 30 FOV Challenge. Altså, den jeg ikke kaller det, den Newbork Challenge, siden Newbork kjører alltid low FOV. Bare kødda, men uansett, folkens, vi kjører 30 FOV, og jeg tenkte å snakke om en del ting her i den videoen her. Litt sånn interessante ting, håper jeg. For det første, så bare starte med å si at jeg fyller 18 år. Jeg fyller i hvert fall 18 år, folkens. Nå til fredag så fyller jeg da 18 år, da har jeg bursdag. Så det blir hype, det blir kos. Jeg blir i hvert fall 18 år til fredag, den 31. mars, så jeg gleder meg veldig til det. Ellers, hva som skjer rundt omkring i community nå, det er at det skal et meetup 1. april ved Oslo S, ved Tigeren der ute. Oslo S på 10 minutter skal et meetup den 1. april, noe som jeg kom på. Jeg skal være der, Deilig skal være der, og et par andre YouTuberer jeg kjenner til skal være der. Samtidig, selve klantkommunitet kommer, og det blir veldig kos, og jeg gleder meg utrolig mye til å være der. Og jeg får sikkert muligheten nå til å også møte mange av dere der borte også. Så hvis noen av dere ser mot deg, så er det bare å komme og så hilse på meg. Så jeg er 1,76 med 1,76 cm cirka. Jævlig stygg. Hvis dere ikke har sett oss, hvis dere ikke vet hvordan jeg ser ut, så kan dere bare følge meg på Instagram. Jeg heter Nydelig på Instagram, altså. Så bare følg med der hvis dere ikke har sett meg enda. Så det er for en mulighet til å finne ut hvordan han nydelig ser ut. Ellers, folkens, så er det ikke så mye som skjer rundt i communityen nå for tida. Eller sånn generelt rundt der hvor jeg pleier å være, da. Så er det ikke så mye som skjer. Så vi prøver å fokusere nå. Jeg er litt off på å snakke, jeg føler det. Det blir litt rotet til video, men det får bare være. Men nå må vi prøve å drepe han her borte. Vi får et par bosskutt på han. Så er hovedfokuset vårt nå fremover, i hvert fall på kanalen min, og så fortsette med det vi gjør. Bringe tilbake det all good, altså de gode gamle seriene som jeg har liksom startet kanalen med, og så videre, Og det er liksom, det er det vi satser på nå, folkens. Vi satser på å ha det kos fremover. Ellers så har det vært litt sånn, jeg har exposed et par sånt videre, og lurer på egentlig hva dere har lyst til å se på. Nå, hvis dere har lyst til å se på gode gamle meg kjøre challenger og snakke om forskjellige aktuelle ting, eller har lyst til å se på hvordan vinne, eller andre games, Minecraft games, eller andre spill liksom, eller vlogs, eller expose, eller rats, så bare kommentere under hva dere ønsker å se på. Nå prøver jeg å få skyte ned han dusten her da. Det ser ut som vi har en liten bowfight her, meg vs han. Så vi kan ikke bare pushe nå. Jeg tror jeg vil ha på meg litt armor før jeg gjør det her, siden du vet, han har armor, da er det fair at jeg også har armor, føler jeg da. Så nå fikk jeg litt på litt armor, så vi kan tåle han litt mer. Så det er ikke lenge igjen, folkens. Nå til sommeren, egentlig. Tenk på det, så er det bare 2 måneder igjen nå, cirka ish. Så er det sommer, og tida går jævlig fort. Og jeg har nå nådd litt over 7000 abonnenter. Jeg satser på nå, sånn cirka, la meg se, rundt. Jeg satser på nå rundt 8000 abonnenter før sommeren. Det har vært utrolig kult hvis jeg hadde klart det, siden da hadde jeg klart å nå liksom 8000 abonnenter på ett år. Det er jævlig stort. Det er stort for meg. Jeg synes det er stort tall på ett år, og jeg håper dere også gjør det. Så derfor går det. Så gjerne kommenter hva dere har lyst til å se på kanalen, så jeg vet det. Det er kjekt å vite hva dere som sagt da ønsker å se på min kanal, og hva dere ikke ønsker å se på, slik at jeg liksom kan lage det dere vil da. Så nå kommer vi mest sannsynlig til å hoppe ut der, ja. Vi tar en jump out, selvfølgelig gjør vi det. Men som sagt, dette er jo da first try. Så jeg må laste opp der uansett. Kommentarer var litt off, ellers jeg vil bare si den informasjonen, og jeg kan si det en gang til nå. Jeg skal på et meetup 1. april lørdagen ved Oslo, ved Tigeren der ute, altså ved Oslo S, den sentrale jernbanestasjonen der. Kommer jeg til å være mellom klokka 12 til klokka 2, ankommer jeg dit da, med deilig Kuffe Bendik og de liksom gutta, og liksom klanen min, communityen mitt, kommer til å være der. Jævlig kult, hvis du har lyst til å møte meg, gjerne møte meg. Jeg skriver ikke så mange autografer, jeg kan ta bilder, men autografer er jeg ikke flink på. Så ja, den stemmer kjærlighet til meg også på pinnen, for også en klem til informasjon. Så
kjør på. Men ellers så er det ikke så mye som skjer. Bursdagen som sagt da på fredag, fordi jeg er 18 år. Og jeg lurer litt på hva dere har lyst til å se på kanalen videre fremover, så kommenter det under her. Jeg setter stor pris på det. Ellers så er det ikke så mye mer å si nå enn tusen takk for at du så på videoen, folkens. Eller tusen takk, lads. Vi ses i en annen video. Peace out. Åh, elsker deg, Cecilie.